Da er planen i dag å få satt på veggene. Yes, det er festet på et par stokker her, sånn at det blir litt mer stabilitet. Så er det stødig. Og jeg skrur platen her nå etterpå. Og så skal jeg da få dem inn i bilen igjen og rette dem opp. Så det er greit at det er nærme. For nå blir det dobbelt så tunge de platene. Det er to sånne plater. Så jeg skal bare skyve det ned, og så få det inn, løfte opp, og så banker det på plass. Da kommer det en sånn liten del til slutt. Øverst. Så da får vi prøve. Se at den her må litt nærmere, hvis ikke så blir det for tung i de platene etterpå når jeg skal ha den. Den kommer da nederst her. Da er det ut den veien. Så skal den andre platen opp og her etterpå, og lims på der, så da stikker den ut litt på enden. Så da blir den litt helvete å få inn igjen. Det kan jeg garantere. Vil det gå i det hele tatt, spør jeg. Jeg bestemte meg for å støtte inn litt små kiler som jeg bare kjøpte. Jeg hadde ikke laget dem en gang, så lat var jeg denne gangen. Skal jeg ha på litt tech eller sånn multiband, og så er det bare å forbore og smekke mellom en skrue. Da får du liksom litt ekstra kontakt med karosseriet. Og så har jeg også skummet litt her nå. Må den være nedforsenket, sånn at hun ikke stikker ut når jeg skruer i platen. Da kan den få tørke der. Skal jeg ha på litt ekstra nederst. Her kan jeg fylle på litt ekstra, så den koster på meg litt ekstra. Da blir det en sterkere skjøt her. Sånn. Da er det neste. Yes, da er jeg klar. Jeg har satt på de kilene av det i bilen, så jeg har fått det som jeg ville. Nå skal jeg ta og montere platene sammen før det skyves inn. Jeg tror jeg skal ta den siden til venstre først. Så da blir det lime den lille, putter seg den store platen. I den andre plassen som er litt lengre da. Så jeg vasker med sprit på begge to. Skal jeg ha på lim og skru sammen. Jeg flytter alt sammen ut, flytter bilen frem for å få plass i høyden. Vi må ha plata da stående en liten stund. Det blåser litt, litt sånn risikabelt. Men jeg må gjøre det, for jeg må få limt dem sammen. Sånn, må jeg bruke husveggen her til å holde plata litt. Er det bra nok da? Jeg tror det er bra nok. Blåser litt i grann da. Vi får se. Det er bare å kjappe seg. Vask over sånn noenlunde på denne plata her. Og så her. Sånn, der jeg har på lim. Og så skru den sammen. Vask litt i grann her på den nå, hvis jeg klarer det. Skal vi se. Jeg har bare rett på den der, rett og slett. Det er mikrofiber. Helt vanlig maskinsprit som jeg bruker her. Det tørker veldig fort. Få bort fett og støv og fritt og lort og mørk. Første sommerfuglen i år. Sånn, da er det lim. Plata skrudd. Så da gjenstår det bare å gjøre den rent. Og så skal jeg ta som marker opp til hjulbua og kappe ut den. Sånn, det er på tide å få markert opp denne.
teipen litt fast, og så marker opp. Tida flyr så utrolig fort. Skal vi se her, hjørne mot hjørne. Sånn. Det klarer seg, da ligger den bra nok. Ta en blå tusj. Må ikke være blå. Den syns godt. Sånn, da skal jeg kanskje kutte akkurat på utsiden av den streken. Sånn. Jeg får ikke redd mot dette da. Ja, så den går klar der. Da kan jeg ta hen stikksaga og begynne. Ikke sånn jeg håpet. Det ble litt, men det er bedre at det blir litt for mye enn for lite. Det ble nok svært nok i hvert fall. Og så skråner da bladet litt utover på grunn av det er møkka stikksag, men det er det jeg har. Jeg har en Bosch stikksaga også, men det er bare sånn lite batteri, så derfor brukte jeg den her nå. Men bladet peker utover litt grann av hele veien rundt. Det er rett her, men det er svake, er dårlig greier. Er det kuttet rett frem, tror jeg. Det går bra. Det er, vi får se hvordan det blir. Det går nok greit. Men tanken var å bruke den biten som jeg kutta ut til å bygge på hjulbuen. Så vi får se hvordan det blir. Da er jeg litt spent, for da er det egentlig klart til å putte inn denne platen. Gikk det tomt for strøm, kameraet mitt. Men jeg orker ikke å gå inn og hente noe ekstra batteri. Det er ikke bare mulig for den var stått der, og klemte fast til og med. I svarte. Hva skjer med kamera her, ha? Telefon. Hvorfor stå og sånn? Er det så jævlig vanskelig? Nesten ut der nå. Så ned der. Sånn, nå må jeg prøve her. Se om det går. Perfekt. Omtrent der skal den komme da. Sånn, kan du stå der da, vær så snill. Så skal jeg hente en hammer. Yes, ny dag, nye muligheter. I går ble det litt grann en fiasko. Jeg har nok målt litt grann trangt, trodde at jeg skulle klare å banke inn plata. Det greide jeg ikke. Det ble alt for trangt, sikkert en 3 mm tenker jeg. Akkurat i taket der, jeg lurer på om plata kom et par millimeter mer ned her på grunn av at jeg trøkte den inn i kuppen. For her er det litt grann trangere. Så jeg kappa en gang i går, prøvde plata. Men jeg må nok måle opp i dag, og så må jeg gjøre det litt her og sånn. Så da skal jeg trekke plata litt opp ut fra veggen, så jeg kanskje kommer til bak der. Så det er planen nå. Så jeg festet et par remmer. Skal jeg ta og trekke den opp hit. Så har jeg en rem bak, så skal jeg ta og dra litt. Ta litt her, så brak. Dit hadde vært fint. Sånn, da har vi en god nok plass. Yes,
Da skal jeg ta og måle litt grann. Jeg har gjort dette før, men det var tydeligvis ikke bra nok. Skal jeg først måle platen og bare sjekke. 1,28 er den cirka akkurat nå. Der. 1,26,5. Altså det... Jeg målte så feil. 1,26,5. Det er 2 cm. Her har skjedd et eller annet gærent. Noe alvorlig gærent. 2 cm feil. Det er klart jeg ikke får den til å passe. Jeg tror jeg må ha ut plata, også kutten, eller som er kutten inn i bilen. Det er kanskje like greit, så skal vi se, jeg kan kutten inn i bilen her også. Men jeg forstår ikke at jeg har kuttet sånn her. Skal vi se, jeg målte jo dette her sist. 1,282 målte jeg der. Ok, da er jeg dritig på draget, rett og slett. Jeg har tydeligvis... Jeg målte taket når jeg hadde på første plata, for at jeg skulle sende målet til Roland. Og så glemte jeg da å trekke fra 19 mm, som er en hel plate. Så her er det 19 mm for høyt eller for lavt. Jeg blir så irritert av meg selv når jeg gjør sånne ting. Jeg husker det nå. Trekke fra 19 før jeg sender målet. Men så har jeg glemt det. Blir det ekstra jobb. Andritt, så jeg kunne ikke fått den plassen. Jeg er jo 2 cm for høy. Jævla amatør! Sånn! Da er vi klare til å rette opp feilen. Da har jeg målt opp her. Jeg ser ganske mye som er på feil. Det er jo helt tragisk. Men, det får jeg bare drite i nå. Så må jeg skjære av den her, og så må jeg skjære av den lille biten etterpå. Men nå vet jeg om det, så da er det bare å gjøre det. Den der saga her, den er skarp som juling, så dette går bra. Skal vi se, jeg gjorde da brillen den da, oppe på huet, ja. Sånn. Sånn, da passer den. Sånn, da har jeg trua. Nå ser jeg at det hølet der er jo helt feil. Nå kommer det heldigvis en plate til puttersiden der, så det går fint. Nå skal jeg ta og borre det hølet på nytt. Hva hadde jeg for den da? 5,5 ned, var det ikke det sist? Jo, 5 er perfekt. Hver gang jeg sier perfekt nå, så tenker jeg på perfekt. Sånn. Ok, da er jeg klar for en ny runde etter en jævla møkkafeil. Sånn, da skal vi sjekke først om den passer. Det gjør den. Skal vi se hvordan ser dette ut her da. Plata kommer. Dit. Ok, jeg må ha på den plastikkbiten i den her som jeg skal ha. Denne skal ha den der originalt. Dette ser veldig bra ut med ledninger og alt sammen. Skal jeg ta til å sjekke med den sideplata nå. Og se hvordan det blir.
Denne ledningen her kommer opp her, tenker jeg, etter hvert. Det ser veldig bra ut. Jeg skal kappeta en liten bit her. Sånn at selen ikke ligger og gnager på den der. Så blir det en liten avrunding her. Så lurer jeg på hvordan jeg skal gjøre det videre her da. Skal jeg legge glassfiber rundt hele her, tror du? Og bygge opp noe lag. Jeg lurer på om jeg skal gjøre det, altså. Nei, dette ser veldig bra ut. Jeg er fornøyd. Jeg visste ikke helt hvordan det kom til å bli her når jeg la plata sånn. Men dette ser veldig bra ut, dette. Nå er det en del ledninger og sånn bak her, så det er greit at, at vi ikke skrur noe inn i det. Yes, da har jeg satt på plass første plata. Jeg trodde kameraet sto på, men det gjorde det ikke. Men jeg har bare hatt på litt multibound øverst og nederst her. Og skrudde skruer i bånd. Jeg droppet å bruke den metallplata. For det ble bare tull. Jeg finner på en annen løsning der for å ta tette mellom kupéen. Og det blir nok ganske mange lag med glassfiber, tenker jeg, og polyester. I Polon så brukte jeg da en liten vinkel som jeg poppet fast da i plasten oppover. Jeg lurer på om jeg skal gjøre det samme her. Det fungerte veldig bra der, og det holder enda. Jeg lurer på om jeg skal gjøre det samme her. Nå kommer jeg også til da. Jeg tenkte jeg skal trekke strømkabel da i den svære som ligger bak her. Hvis jeg trenger strøm da, noen gang. Da har jeg muligheten til å ha en 12 volts kabel for eksempel bakover, hvis jeg skal ha en 4-kanals bak, eller jeg skal kjøre noe høytholdere bak, eller diverse. Så kjører jeg da RCA-kabelen på den siden her i et nytt rør. Så nå er jeg veldig fornøyd. Jeg har fått det til ganske greit oppe i hjørnet der. Plata gikk akkurat bak her nå. Akkurat sånn er klar her. Kan ikke bli noe bedre. Perfekt, med andre ord. Da er det bra nok. Kan hende jeg skal ha opp en 45 graders vinkel også i hjørnene, så da blir det forsterket enda litt igjen til. Sånn er det bra da, ikke det? Det var en plate. Dette her var mye jobb. Altså akkurat den plata her, i hvert fall med den jeg hadde gjort feil med kappingen og sånn. Brukt mange timer som er bortkastet. Og sånn er det noen ganger. At man driter seg ut litt. En støvel. Så jeg får ta på meg litt sånn med. Så det ikke blir MDF-skada. Da er det opp, så skal den testfitten først da. Vi gjør det. Skal vi se. Da blir det sånn. Ja, det tror jeg går fint. Det er bare den ledningen der. Yes, da har jeg fått kuttet til og satt opp den siste biten. Da ble jeg litt lei sist, når jeg gjorde feil. Så da har jeg kuttet og gjort alt ferdig med den andre plata, bare kjørte på. Så da er det på tide å lime den siste biten på veggen. Jeg skjær til litt sånn tilpassning der, på grunn av skjuvedøra, som sagt. Så da skal du få bli med på den siste biten. Resten, jeg gadd ikke å filme, for at det ble... Jeg har lyst til å bare kjøre på, så da kan jeg ikke glippe så veldig mye, altså. Men ikke alle detaljene denne gangen. Men nå skal vi ta og lime litt, få opp denne siste plata. Det blir mye detaljer etter hvert, så noen ganger så bare mister man litt mot det, og så må man bare kjøre på. Sånn, og så skal jeg ha på en stripe til.
Sånn. Hvor er den? Der er den. Perfekt. Da er det bare å kjøre inn og skru her da. Jeg skal helt sikkert kle kassa innvendig med et eller annet. Det er greit å få det rent og fint. Ikke ha noen ekstra limrester. Selv om det er bare tre lim. Perfekt. Yes, da er nok materiale for denne videoen her. Jeg er godt i gang allerede med neste video, så nå tar det ikke så lang tid før neste kommer ut. Dette her kommer til å bli sjukt bra. Jeg ser allerede resultatet for meg. Husk å bruke mine rabatter hvis du ønsker å ha ny dekk hos dekkmesteren i Drammen, eller bruk koden min på BRL. Og en stor takk til møbelsnekkeren i Hokksund, som har hjulpet meg å få dette her til å bli virkelighet. For dette her hadde tatt lang tid uten dem. Selv om jeg klarer å prestere da og sende feil mål, så er det mye hjelp. Og den buffelplata, den skal fikses nå, så da skal jeg opp dit og filme. Så da er det bare å følge med videre, for dette blir heftig. Det er noe først når du får inn den der buffelplata, at man virkelig ser dette her bli vilt. Nå er det bare fire plater, tak og vegger og gulv. Men nå skal jeg stive opp kassa litt den inni. Jeg holder på med hjulbundet nå, så jeg legger glassfiber og litt sånne spesiale ting der. Det kan du se snart på neste video. Så dette blir veldig moro. Jeg gleder meg nå skikkelig. Jeg har lagd to høl til over og under bassporten, for det var plass til det. Så det er plass til 18 bassere. Men jeg kommer til å bruke nå 16 i første omgang og se hvordan det fungerer. Og så har jeg da muligheten til å kjøpe en forsterker til. Fordi basserne her tåler da som sagt 4600 maks i SPL. Så jeg kan fint kjøpe da en Stetsom forsterker til hvis jeg ønsker det. Og kjøre da en Stetsom på hver sjette basser. Eller kjøre tre forsterkere da på 18 basser i stedet. 6 på hver. De skal da tåle sånn rundt 27000. Men siden jeg kjører de forsterkerne her da på 16 volt, så leverer de sånn rundt 25000 watt. Teoretisk vil aldri kunne få det ut av dem på grunn av box rise eller impedance rise. Omen endrer seg. Følg med i neste video, for det er nå det virkelig begynner å bli morsomt. Så det er bare å trykke på klokka her nede, så får du melding da neste gang jeg legger ut en video. Husk å abonner, legg gjerne igjen en kommentar hva du syns, om du gleder deg til resultatet, for det gjør jeg. Gi meg gjerne en tommel opp også. Eller en tommel ned hvis du synes det er skikkelig ræva. Rett og slett. Så ses vi igjen i neste video. Ha det bra så lenge.